Hei, i denne videoen her så skal vi se på søkeoptimalisering, SEO, og hvor er det vi setter det i Kajabi, sånn at Google og andre søkemotorer lettere finner siden din, og at det blir lagt ut riktig informasjon, og ikke minst når du da skal dele siden din eller undersider på Facebook, på LinkedIn og så videre, at det kommer opp riktig tekst og ikke minst et riktig bilde. Dette gjør vi i Kajabi via settings, også på site details, og nederst her så kan du sette søkeoptimalisering for siden din. Da har du en titel og en beskrivelse og et bilde, og det er dette da Google og andre plukker opp, og det er også denne informasjonen som da kommer fram når du deler siden din på sosiale medier. Dette var for hovedsiden din, men du kan selvfølgelig sette søkeoptimalisering for alle undersider, både website og landingssider. Så hvis jeg nå går inn på programvare her, som er en underside på Kajabihjelp, klikker på Edit Detail, går ned her, så flytter vi den over, og da er det en ny beskrivelse og et annet bilde. Så hvis jeg kun deler denne undersiden, altså denne nettadressen, så er det dette som kommer opp. Hvis du ikke har noe her, så vil den alltid legge ut det du har på site detail. Om jeg nå ønsker å dele den siden, denne undersiden programvare, så bare legger jeg inn selve nettadressen, URL-adressen, og da kommer da det bildet og den teksten som vi da la inn under søkeoptimaliseringen i Kajabi. Så kan jeg bare gjøre sånn. Så hvis man publiserer, så er det dette som kommer opp. Du har noen ganger opplevd at ikke riktig bilder eller tekst kommer opp hvis du prøver å dele noe på for eksempel Facebook. Det som skjer da er at Facebook henter inn en gammel versjon, og da kan du tvinge Facebook til å legge inn riktig versjon. Så hvis jeg paster inn her nå, klikker på debug. Nå er det jo riktig her da, hvis det hadde kommet opp feil her nå, så kunne jeg klikke på den her, scrape again. Da prøver den på nytt, og da vil den hente siste versjon. Jeg har lagt ved link til denne siden her, sånn at du også kan legge inn din URL her hvis du får opp feil bilde og tekst. Om du ønsker mer hjelp, så kan du gå inn på kajabihjelp.no, der finner du masse ressurser til Kajabi. Jeg kan også booke en gratis bli kjent-samtale med meg, enten om du har Kajabi fra før eller ikke, så kan det jo hende at jeg kan hjelpe deg på noe vis. Du kan også prøve Kajabi gratis i 30 dager hvis du ikke har Kajabi ennå, da får du prøve den en hel måned gratis.